Den viktigste av den fjerde kongressen til CNT i 1936, 1. mai i Saragossa, Spania. National Confederation of Labor holdt seg til International Association of Workers. Konstruksjonskonsept av revolusjonen. Gi først hver person det deres behov krever, uten å ha andre begrensninger i tilfredsstillelsen enn de som pålagt av økonomiens muligheter. Andre forespørsel fra hver person om det maksimale. Bidraget til sin innsats i henhold til samfunnets behov, med tanke på de fysiske og moralske forholdene til hver enkelt. Organisasjon av det nye samfunnet etter revolusjonshendelsen. De første tiltakene for revolusjonen. Følgende erklæres opphevet: privat eiendom, staten, autoritetsprinsipp og følgelig klassene som skiller ut bytterne og de utnyttede, undertrykt og undertrykkere. Når rikdommen er sosialisert, vil organisasjonene til gratis produsenter ha ansvaret for den direkte administrasjonen av produksjon og forbruk. Når den anarkistiske kommunen er etablert på hver lokalitet, vil vi sette i gang den nye sosiale mekanismen. Produsentene i hver gren eller bransje, som møtes i fagforeningene og på arbeidsplassen, vil fritt bestemme måten den skal organiseres på. Frikommune vil gripe det som tidligere var i besittelse av borgerskapet, for eksempel mat, klær, råvarer, arbeidsverktøy, etc. Disse arbeidsredskapene og råvarene må gjøres tilgjengelig for produsentene, slik at de kan administrere dem direkte til fordel for samfunnet. For det første vil kommunene ta seg av å imøtekomme alle innbyggerne i hver lokalitet med maksimal komfort, sikre omsorg for syke og utdanning for barn. Alle mennesker vil være klare til å oppfylle den frivillige plikten som vil bli en sann rettighet når mennesket arbeider fritt for å yte bistand til samfunnet, i forhold til deres styrker og evner, og kommunen vil oppfylle plikten til å dekke deres behov. Selvfølgelig er det nødvendig å lage ideen om at revolusjonens tidlige dager ikke vil være enkle, og at det vil være nødvendig for hver person å gjøre maksimal innsats og bare forbruke det produksjonsmulighetene tillater. Hver konstruktive periode krever ofre og individuell og kollektiv aksept, og ikke for å skape vanskeligheter for gjenoppbyggingsarbeidet i samfunnet som vi alle vil utføre etter gjensidig avtale. Produsenters organisasjonsplan. Den økonomiske organisasjonsplanen, uansett hvilke manifestasjoner den nasjonale produksjonen har, vil tilpasse seg de strengeste prinsippene for sosial økonomi, administrert direkte av produsentene gjennom deres forskjellige produksjonsorganer, nedsatte generalforsamlinger i de forskjellige organisasjonene og av dem kontrollert til enhver tid. Som en base, på arbeidsplassen, i unionen, i kommunen, i alle reguleringsorganer i det nye samfunnet, produsentene og individet som en celle, som hjørnesteinen i alle sosiale, økonomiske og moralske kreasjoner. Som et forholdsorgan i kommunen og på arbeidsplassen er Workshop and Factory Council enig med de andre arbeidssentrene. Som et fagforening til fagforeningsorgan, produsentforening, statistikk og produksjonsrådene, som vil fortsette å fødere seg imellom for å danne et nettverk av et konstant og nært forhold mellom alle produsentene av den iberiske konføderasjonen. I feltet, som en base, produsenten i kommunen, som ville dra nytte av alle naturressursene til en politisk og geografisk avgrensning. Som et forholdsorgan med lavlingsrådet, som vil inkludere tekniske elementer og arbeidere som er medlemmer av sammenslutninger av landbruksprodusenter, som har ansvaret for å lede intensiveringen av produksjonen. Påpeke de mest hensiktsmessige områdene for det, i henhold til deres kjemiske sammensetning. Disse dyrkingsrådene vil etablere det samme nettverket av relasjoner som verksted, fabrikk- og produksjons- og statistikkrådene, og utfylle den frie føderasjonen som kommunen representerer som en politisk avgrensning og geografisk underavdeling. Både sammenslutninger av industrielle produsenter og sammenslutninger av landbruksprodusenter vil fødere nasjonalt så lenge det bare er i et land som har utført sitt sosial transformasjon hvis de blir brakt til dette dilemmaet av den samme arbeidsprosessen som de blir utdannet til, anser det som praktisk for den mest fruktbare utviklingen av økonomien, og identisk vil de tjenestene hvis karakteristikk har en tendens til å gjøre det ved å legge til rette for de logiske og nødvendige forholdene mellom alle de anarkistiske kommunene. Fødderes i samme forstand.
Vi anslår at det nye samfunnet over tid vil kunne gi hver kommune alle jordbruks- og industrielementer som er nødvendige for dets autonomi, i samsvar med det biologiske prinsippet som sier at personen er friere, i dette tilfellet den kommunen som minst trenger andre, anarkistkommunene og operasjonen, individet, kommunen og federasjonen. Administrasjonen vil være absolutt kommunal. Grunnlaget for denne administrasjonen vil derfor være kommunen. Disse kommunene vil være autonome og vil bli forørert regionalt og nasjonalt for å nå målene av generell karakter. Autonomiretten utelukker ikke plikten til å overholde kollektive sameksistensavtaler, som ikke deles av enkle vurderinger og som godtas i sak. Dermed vil en forbrukerkommune uten frivillig begrensning forplikte seg til å følge de regler av generell art som etter fri diskusjon er blitt enige om med et flertall. På den annen side vil de kommunene som, motstandsdyktige mot industrialisering, godtar andre former for sameksistens, for eksempel naturister og strippere og andre, har rett til en autonom administrasjon, løsrevet fra generelle forpliktelser. Ettersom disse naken naturistkommunene, eller noen annen klasse kommuner, ikke vil være i stand til å tilfredsstille alle deres behov, og begrenset de enn er, vil deres delegater til kongressen i den iberiske konføderasjonen av autonome anarkistiske kommuner kunne inngå økonomiske avtaler med de andre landbruks- og industrikommunene. Avslutningsvis foreslår vi opprettelsen av kommunen som en generell og administrativ sosial koordinerende enhet. Kommunen vil være autonom og konføderert til resten av kommunene. Kommunene vil føderere regionalt og regionalt, og sette sine geografiske grenser etter ønske, når det er praktisk å forene små byer, landsbyer og steder i en enkelt kommune. Sette til disse kommunene vil utgjøre en iberisk konføderasjon av anarkistiske autonome kommuner. For produksjonsforedlingsfunksjonen, og for at kommunene skal få bedre næring, kan de tilleggsorganer som tar sikte på å oppnå dette opprettes. For eksempel, et konføderalt råd for produksjon og distribusjon, med direkte representasjoner av de nasjonale produksjonsforbundene og den årlige kommunekongressen. Misjon og intern funksjon av fellesskapet. Kommunen må ta vare på det som interesserer den enkelte. Han må ta seg av alle organisasjonsarbeider, tilrettelegging og forskjønnelse av befolkningen. Av innbyggerne til innbyggerne, av artiklene og produktene som stilles til tjeneste av fagforeningene eller produsentforeningene. Det vil også omhandle hygiene, samfunnsstatistikk og kollektive behov, undervisning, helseinstitusjoner og bevaring og forbedring av helsefasiliteter lokale medier. Det vil organisere forholdet til de andre kommunene, og vil sørge for å stimulere alle kunstneriske og kulturelle aktiviteter. For å oppnå dette oppdraget på riktig måte, vil det bli nedsatt et fellesskapsråd, som representanter for kultiverings-, helse-, kultur-, distribusjons- og produksjons- og statistikkrådene vil bli lagt til. Fremgangsmåten for valg av kommunestyrene vil bli bestemt i henhold til et system der de fastslår forskjellene som befolkningstettheten gir råd om, med tanke på at det vil ta tid å politisk desentralisere metropolene, som sammen med dem utgjør føderasjoner av kommuner. Alle disse stillingene vil ikke ha noen utøvende eller byråkratisk karakter, bortsett fra de som utfører tekniske eller bare statistiske funksjoner, vil de andre også oppfylle sitt oppdrag som produsenter, og møtes i sesjoner på slutten av arbeidsdagen for å diskutere detaljerte spørsmål som ikke trenger godkjenning av kommunale forsamlinger. Forsamlinger vil bli holdt så mange ganger som kommunens interesse trenger, på forespørsel fra medlemmene i kommunalrådet, eller etter viljen til innbyggerne i hver enkelt. Forhold og utskiftning av produkter. Som vi allerede har sagt, er organisasjonen vår federalistisk og sikrer individets frihet i gruppen og kommunen, kommunen i forbundene og sistnevnte i konføderasjonene. Vi går da fra individet til fellesskapet og sikrer deres rettigheter til å bevare friheten som er immateriell. Innbyggerne i en kommune vil diskutere hverandre sine interne problemer. Produksjon, forbruk, instruksjon, hygiene og det som er nødvendig for den moralske og økonomiske utviklingen av det. I tilfelle av problemer som påvirker en hel region eller provins, må forbundene overveie, og i møtene og forsamlingene de holder, vil alle kommunene være representert, hvis delegater vil bidra med synspunktene som tidligere er godkjent i dem.
For eksempel, hvis vi må bygge veier, koble sammenbyene I en region eller spørsmål om transport og utveksling av produkter mellom landbruks- og industriregioner, det naturlig at alle kommunene avslører kriteriene sine, siden de også må gi sin hjelp. I saker av regional karakter vil regional federasjon gjennomføre avtalene, og disse vil representere den suverene viljen til alle innbyggerne I regionen. Vel, det begynte hos individet, og gikk deretter over til kommunen, derfra til forbundet og til slutt til forbundet. På samme måte kommer vi til diskusjonen om alle nasjonale problemer, siden organisasjonene våre vil utfylle hverandre. Den nasjonale organisasjonen vil regulere internasjonale forbindelser og være I direkte kontakt med proletariatet I andre land, gjennom sine respektive organisasjoner, knyttet som våre til Internasjonal Workers Association. For utveksling av produkter fra kommune til kommune, vil kommunestyrene etablere et forhold til de regionale kommuneforbundene og til det konfederale rådet for produksjon og distribusjon, med krav om hva de trenger å tilby det som til overs. Gjennom nettverket av forbindelser som etablert mellom kommunene og produksjons- og statistikkrådene, dannet av National Federation of Producers, dette problemet løst og forenklet med hensyn til det. Felles aspektet av det samme, vil brevene fra produsenten være tilstrekkelige og utstedt av verksted- og fabrikkrådene, noe som gir rett til at de kan skaffe det som nødvendig for å dekke alle deres behov. Produsentbrevet utgjør begynnelsen på et tegn på endring, som vil være gjenstand for disse to regulatoriske elementene, for det første at den ikke overførbar, for det andre at en prosedyre skal vedtas, der verdien av verket I brevet registreres I arbeidsdagen, og denne verdien har maksimalt et års gyldighet for anskaffelse av produkter. Til elementene I den passive befolkningen vil kommunestyrene gi dem forbruksbrevene. Selvfølgelig kan vi ikke sette en absolutt standard. Kommunenes autonomi må respekteres, som, hvis de finner det hensiktsmessig, kan etablere et annet internt utvekslingssystem, forutsatt at disse nye systemene under alle omstendigheter ikke kan skade andre kommuners interesser. Personenes pakter til kollektivitet og begrep om distributiv rettforhold. Anarkisme uforenlig med ethvert korreksjonssystem, et faktum som innebærer at det nåværende kollektive rettssystemet forsvinner, og derfor straffeinstrumentene, fengsler, etc. Denne artikkelen konseptualiserer at sosial determinisme hovedårsaken til de såkalte forbrytelsene I den nåværende situasjonen, og følgelig vil den I de fleste tilfeller slutte å eksistere når årsakene som oppsto på grunn av forbrytelsen. Derfor vurderer vi, for det første at mennesker ikke dårlige av natur, og at kriminalitet et logisk resultat av den sosiale urettferdigheten vi lever I. For det andre, ved å dekke deres behov og også gi rom for en rasjonell og human utdanning, må disse årsakene forsvinne. Av denne grunn forstår vi at når individet ikke klarer å oppfylle sine plikter, både I den moralske orden og I hans funksjoner som produsent, vil det være de populære forsamlingene som en harmonisk sans gir en rettferdig løsning på saken. Anarkisme vil derfor etablere sin korrigerende handling på medisin og pedagogikk, de eneste forebyggende tiltakene som moderne vitenskap anerkjenner en slik rettighet til. Når et individ, offer for patologiske fenomener, prøver mot harmonien som må herske mellom mennesker, vil pedagogisk terapi passe på å kurere hans ubalanse og stimulere den etiske følelsen av sosialt ansvar som en usunn arv naturligvis nektet ham. Det religiøse spørsmålet. Religion, en rent subjektiv manifestasjon av menneske, vil bli gjenkjent så snart den forblir henvist til tabellen for individuell samvittighet, men den kan under ingen omstendigheter betraktes som en form for offentlig skryt eller moralsk eller intellektuell tvang. Enkeltpersoner vil ha frihet til å tenke så mange moralske ideer som de finner passende, med alle ritualer som forsvinner. Forsvar for revolusjonen. Vi innrømmer behovet for å forsvare erobringene gjennom revolusjonen. Antagelig vil deres kapitalisme ikke avstå fra å bli besatt av interessene det I løpet av tiden har skaffet seg. Derfor, så lenge den sosiale revolusjonen ikke har seiret internasjonalt, vil de nødvendige tiltakene bli iverksatt for å forsvare det nye regimet, enten mot faren for en utenlandskapitalistisk invasjon, nevnt ovenfor, eller for å forhindre kontrarevolusjon I det indre landet.
Empermannen tar utgjør den største faren for revolusjon, siden det under dens innflytelse ville bli forfalsket diktaturet som skulle slå den dødelig. I kampøyeblikk, når staten styrker, helt eller delvis, slutter seg til folket, vil disse organiserte styrkene yte bistand i gatene for å beseire borgerskapet. Etter å ha mestret dette, vil du ha fullført arbeidet ditt. Det væpnede folket vil være den største garantien mot ethvert forsøk på å gjenopprette regimet ødelagt av innsats innenfra eller fra utlandet. Det er tusenvis av arbeidere som har marsjert gjennom brakkene og kjenner moderne militær teknikk. At hver kommune har sine bevæpninger og forsvarselementer, siden til revolusjonen er definitivt konsolidert, vil disse ikke bli ødelagt for å gjøre dem til arbeidsinstrumenter. Vi anbefaler behovet for bevaring av fly, stridsvogner, pansrede lastebiler, maskingevær og luftvernkanoner, siden det er i luften den virkelige faren for utenlands kapitalistisk invasjon ligger. Hvis dette øyeblikket kommer, vil byen mobilisere raskt for å møte fienden og returnere produsentene til arbeidsstedene så snart de har fullført sitt defensive oppdrag. I denne generelle mobilisering vil alle personer av begge kjønn som er egnet for kampen og som forbereder seg på den ved å utføre de flere oppdragene som kreves i kamp, bli forstått. De konfederale forsvarsskadrene, utvidet til produksjonssentre, vil være de mest verdifulle hjelpemidlene for å konsolidere erobringene av revolusjonen og trener deres komponenter for kampene som vi må forsvare for å forsvare den på store nivåer. Derfor erklærer vi, for det første innebærer nedrustning av kapitalisme levering av våpen til kommunene, som skal ha ansvaret for bevaringen av dem og som vil sørge for å organisere forsvarsmidlene effektivt på nasjonalt nivå. For det andre må vi i de internasjonale rammene lage intens propaganda blant proletariatet i alle land slik at de reiser sin energiske protest og erklærer solidaritetsbevegelser i møte med ethvert invasjonsforsøk fra deres respektive regjeringer. Samtidig vil vår iberiske konfederasjon av anarkistiske autonome kommuner, moralsk og materielt, hjelpe alle de utnyttede i verden for å frigjøre seg for alltid fra kapitalismens og staten.